Da jeg så heldig å ha fått med meg Øystein Gilje, og vi skal snakke litt om fagfornyelsen. Til daglig så jobber du på Universitetet i Oslo som førsteamanuensis, og så du leder av FIX. Mange snakker jo om fagfornyelsen, men jeg lurer på, hva kan man si de viktige forskjellene på fagfornyelsen og kunnskapsløftet? Da må vi huske på at vi står jo her nå høsten 2019 og snakker om dette, og fagfornyelsen skal komme. Slik at vi snakker altså om en skolereform som skal komme høsten 2020, og så snakker vi om kunnskapsløftet som ble innført i 2006. Så det altså 14 år forskjell. Og hvis jeg skal si litt om hva som det viktigste med den forskjellen, så det at når kunnskapsløftet kom, så fikk vi den store endringen fra innholdslæreplaner til læreplaner som definerte kompetanse som elevene skulle ha. Allikevel, mange år etterpå, så ser vi fremdeles at noe av diskusjonen rundt fagfornyelsen knyttet til altså om vi skal ta bort innholdselementer fra læreplanene, noe vi forlot altså i 2006, eller om vi bare skal ha kompetanse. Men det altså likheten mellom kunnskapsløftet på den ene siden og fagfornyelsen på den andre siden, at begge planer planer som beskriver elevens kompetanse. Men en svært viktig del også å tenke at det kunnskapsløftet som kom i 2006, og det kunnskapsløftet vi i dag arbeider etter, for det skal vi arbeide etter fram til august 2020, det selvfølgelig noe som har vært i utvikling hele tiden. Jeg kan nevne tre ting av mange. For det første har vi en stor satsing på vurdering for læring i skolen. Den startet i 2007-2008, og bredde virkelig om seg fra 2009 til ca. 15-16. For det andre har vi hatt mye fokus på klasseledelse. Det også veldig viktig og var formulert i kunnskapsløftet, men altså store satsinger, særlig på ungdomstrinnet i perioden mellom kunnskapsløftet og den perioden vi i nå ved innføringen av fagfornyelsen. Og for det tredje så kom altså de grunnleggende ferdighetene inn med kunnskapsløftet, men de ble først operasjonalisert på en måte i det som var rammeverket for grunnleggende ferdigheter i ca. 2012. Det betyr at den oppfatningen vi i dag har av kunnskapsløftet ganske annerledes det lærerne hadde i 2006, når selve reformen ble gjennomført. Sånn vil det også være med fagfornyelsen. Om du som lærer starter i skolen i 2020 og skal arbeide etter fagfornyelsen, og den skal ikke inn i alle trinn, men i de fleste av de, så vil det være en annen oppfatning enn når du har jobbet med fagfornyelsen i kanskje 3-4 år, i 2023-2024, fordi at da har fagfornyelsen på en måte satt seg som en ny ramme for skolen, og i den nye rammen så blir det nye elementer som fylles inn, både fra tiden før fagfornyelsen, men også for eksempel med nybrottsarbeid, kanskje spesielt knyttet til de tre nye tverrfaglige områdene. Øystein, det sagt at fagfornyelsen har et verdiløft i norsk skole. Men hva menes med det? Hvordan ser vi dette i de nye læreplanene? Ja, det et veldig godt spørsmål, Magnus, for dette med verdier og holdninger, det var det mye diskusjon om i overgangen fra det som het Ludvigsen-utvalget, hvor man altså arbeidet med kompetansebegrepet, og til selve stortingsmeldingen og det som ble det endelige kompetansebegrepet og definisjonen av det. De som interessert i å se på særlig hvordan kompetansebegrepet sin definisjon endret seg, de skal se på kunnskapsgrunnlaget Ludvigsen-utvalget som kom i 2014, deretter på hovedmeldingen fra Ludvigsen-utvalget som kom i juni 2015, og på stortingsmelding 28. Og så må de også, for de spesielt interesserte, se på det dokumentet som alle læreplangruppene skulle arbeide med når de skulle lage læreplaner til det som nå blir fagfornyelsen. Der står det nemlig den endelige definisjonen av kompetansebegrepet, og det den vi skal følge når vi arbeider med læring og vurdering i skolen. Når det da gjelder dette med verdiløft i norsk skole, så verdier og prinsipper for undervisningen plassert i overordnet del, og den skal gjennomsyre alt som gjøres i fagplanene. Og derfor har alle fagplanegrupper sittet med overordnet del, som først kom og som altså blir vedtatt før vi fikk fagplanene, men som altså blir iverksatt samtidig som fagplanene i august 2020. Så inntil den tid så har vi faktisk langt tilbake den generelle delen
som Gudmund Hernes skrev om ulike mennesketyper, og det det overordnede grunnlaget i norsk skole, fram til altså august 2020, hvor både det overordnede delene med prinsipper og verdier for undervisningen og fagplanene skal innføres som fagfornyelse i de aller fleste trinn. Øystein, fagfornyelsen det jo en nasjonal politisk satsing. Men det å kjøpe inn dingser som elevene skal bruke, det kommune eller fylkeskommune som har ansvaret for. Ja. Et problem her mellom intensjon og virkelighet? Ja, det spørsmålet det mange som stiller, og det ganske interessant nå, fordi at i lang, lang tid så arbeider man altså med digitale ferdigheter, digital kompetanse i en skole hvor ikke alle elever hadde sin egen digitale enhet. Men det som skjer nå, det at vi har i større og større grad et klasserom i norsk skole, hvor hver elev har sin egen digitale enhet. Det kan være en Chromebook, det kan være en iPad, det kan være en PC, eller det kan være en eller annen form for nettbrett. Til forskjell fra Danmark har vi for eksempel ikke valgt at eleven skal ta med sin egen PC eller nettbrett, bring your own device, men vi har valgt at skoleeier skal ta ansvar for det. Og da det kommunene som har ansvar for 1-10, og så det fylkeskommunen som har ansvar for videregående skole. Og de har jo hatt sin egen digitale bærbare laptop som regel i de siste 10 årene. Men det altså grunnskolen 1-10 som nå i stor grad digitaliseres, og i det fagfornyelsen begynner, august 2020, så vil mest sannsynlig 2 av 3 elever i norsk grunnskole ha tilgang på sin egen digitale enhet. Og dette betyr noe for læreren når de skal jobbe i klasserommet. For til forskjell fra tidligere, hvor læreren liksom måtte ta med seg hele klassen til et annet rom, hvor teknologien så å si måtte låses opp, og alle måtte logge seg på, så vet alle som har jobbet med PC og iPad en stund, at vi åpner den sånn, og lukker den sånn, og det tar et par sekunder, så vi på med en oppgave. Det betyr at den måten du syr sammen undervisningen på, den kan være veldig preget av at du gjør bestemte og gode overganger, og legger opp til et undervisningsløp, der du både skal bygge på at du har dialog og ikke jobber digitalt, men også at du gjør digitale oppgaver innimellom. Eller som andre lærere gjør, at du sier at nei, nå har du fått digitale enheter, nå skal jeg si mye mindre i klasserommet, men nå skal vi kun jobbe individuelt eller i gruppearbeid. Og i et prosjekt hvor vi har sett på det digitale på 20 ulike klasserom, 10 ulike ungdomsskoler, så ser vi at selv om elever og lærere i over 1 år har jobbet med sin egen digitale enhet, så det stor variasjon om hvordan du arbeider i klasserommet. Så det jeg prøver å si med hvordan liksom synkroniseringen på fagfornyelsen, som politisk og nasjonalt bestemt, og digitaliseringen som veldig ujevn i norsk skole, så begynner de nå å synke opp ved at de fleste klasserom i 2021-2022 vil ha det slik at elevene jobber med hver sin egen digital enhet fra de begynner i første klasse til de slutter på videregående skole. Men Øystein, hvordan får det da å si når en lærer oppvokst og trygg i det analoge klasserommet, og så skal den nå over i det digitale klasserommet, som den kanskje ikke har fått så mye undervisning på forhånd? Hva skal en lærer tenke på når den trår inn og profesjonsaktiv i det digitale klasserommet? Ja, jeg tror jeg skal si 3 ting om det. Jeg kunne sagt 30. Men for det første så det jo et tema som vi arbeidet med veldig lenge i norsk skole, og det klasseledelse. Jeg tror det mer vanskelig å drive god klasseledelse i 1-1-klasserommet. Fordi det krever en veldig bevisst forhold til når skjermen skal være på og av, og det krever en veldig bevisst tenkning til hvordan en undervisningsøkt skal være sydd sammen av mange forskjellige aktiviteter. For det andre, den formen for læringsprosess som vi har hatt, ikke bare i norsk skole, men i skole til alle tider, og også i andre steder hvor det naturlig å ha en slags kunnskapsutvikling, det dialogen mellom mennesker.
Og i et digitalt klasserom må lærere tenke gjennom hvordan den dialogen kan ta andre former på digitale flater, dersom det hensiktsmessig, eller om dialogen nettopp må være i rommet uten at vi bruker digitale enheter. Den ene dialogen ikke bedre enn den andre, men de har altså ulike formål. Og det tredje nok like mye et viktig punkt til lærere som til skoleeiere. Når vi nå begynner å få en kultur hvor hvert eneste klasserom har elever som legger igjen ulike type tekster, eller det vi kaller multimodale tekster, som presentasjoner, filmer og så videre, der de viser fram hva de kan. Altså hvor de på ulike vis har jobbet med kompetansemål og demonstrerer kompetansen sin, så må vi finne gode systemer til hvordan vi tar vare på den kompetansen. For det kun ved når du hører engelskleksa di og hvordan leste engelsk når du gikk på 6. trinn, og du hører den igjen når du gikk på 9. trinn, at du begynner å skjønne litt hvor mye du faktisk har utviklet språket ditt på de 3 årene. Så digitalisering og systemene for hvordan vi lagrer filer, hva vi kaller en fil, nå blitt helt essensielle for å jobbe med progresjon i den digitale skolen. Og da til ditt spørsmål som du stilte innledningsvis, Magnus, hva liksom forskjellen på det analoge klasserommet og det digitale? Vel, når vi har sett på forskjellige lærere, så har jo de på mange måter jobbet på de samme premissene. De har hatt et klasserom hvor alle elever har hatt sin egen digitale enhet, og det begynner å bli en kultur på det, for de har drevet på sånn i over et år. Men hvordan de legger opp undervisningen, altså deler den opp i ulike aktiviteter, og hva slags type læremidler og ressurser de bruker, og hvor mye de bruker skjermen av og på, det varierer veldig stort. Og det betyr at det finnes ikke en praksis for det analoge klasserommet, og en ny digital praksis for det digitale klasserommet, men det er altså en variasjon i hvordan lærere gjør det, og dette bygger ikke på tilgangen til det digitale, men det bygger på lærerens holdninger, og det vi ofte kaller teacher beliefs, om hvordan læring og undervisning bør gjøres. Det digitale har bare blitt et nytt element, sammen med alle de andre faktorene som utgjør rammefaktorene for en lærer.